La det være sagt med en gang, norsk økonomi uløselig knyttet til oppdagelsen og utvinningen av olje og gass. I 2017 så sto petroleumssektoren for 14% av all verdiskapingen i landet. 39% av alle eksportinntektene. Leser man nasjonalbudsjettet for 2019, så ser man at regjeringen legger til grunn altså inntektene fra olje og gass vil utgjøre 286 milliarder norske kroner, som betydelig mer enn det man har hatt de siste årene, men også mindre enn det det var på toppåret når Kristin Halvorsen var finansminister. Vi har lagt bak oss et oljeeventyr. Det som er spørsmålet, det er hvordan ser fremtiden ut? Det som er klart, det at et eller annet sted nedover veien, så kommer også markedene for olje og gass til å falle. Leser man Finansdepartementet sin egen analyse, så er også dette klart. Og driverne for den utviklingen, det er klimapolitikk og teknologiutvikling. Disse tre figurene her er hentet fra nasjonalbudsjettet årets og perspektivmeldingen for 2017. Det viser, det er den første, så ser du produksjonen som man forventer de neste ti årene. Og da ser du at når Sverdrup-feltet, Castberg-feltet kommer i produksjon, så vil det komme en liten opptur, faktisk ganske høy, men så vil det falle gradvis, men sikkert nedover. Så ser man sysselsettingen. 2017 så sa SSB at det var 170 000 ansatt indirekte og direkte i oljenæringen. I perspektivmeldingen, som da tar 2013 som et null utgangspunkt, så legger man til grunn at en halvering i sysselsettingen i denne industrien. Så kan man se på inntektene våre. Det samme bildet der. Så selv om man legger til grunn på en måte en ganske sånn flat oljepris frem mot 2050, så ser man at inntektene fra olje og gass, de kommer til å gå ned. Så dette er på en måte den store utfordringen for norsk økonomi. Det er hvordan skal vi på en måte kompensere for dette her, både med sysselsetting og inntektene til staten som finansierer mye av velferden vår. En viktig poeng også med det med sysselsetting, det er jo at de arbeidsplassene som forsvinner, de er jo også noen av de mest produktive arbeidsplassene vi har. De arbeidsplassene skaper mest verdier. Og da igjen var det i perspektivmeldingen, hvor man sier noe sånt som at verdiene skapt, håper jeg, av en oljearbeidsplass er 14 ganger høyere enn arbeidsplass i fastlandsøkonomien. Så ikke bare er det mange, men det er også mye ressurser og høy verdiskaping som forsvinner når disse arbeidsplassene går tapt. Så er det et annet viktig poeng, og det er jo at ikke bare så får vi veldig mye direkte for olje og gass, men olje- og gasssektoren også er motoren i norsk økonomi. Det drar også med seg den andre fastlandsindustrien. Og her ser du investeringene, altså BNP fra fastlands-Norge, og andel til petroleumsnæringen. Og bildet her er akkurat det samme. Og budskapet i denne grafen, som du finner omtalt i egentlig alle dokument som Finansdepartementet har satt sitt navn på, så er det at vi er nødt å finne en annen motor. Og det er ikke en næring, det er mange næringer som overtar på en måte den motoren som olje og gass har vært. Og det er på en måte det eneste måten som vi kan kompensere for dette fallet. Vi vet ikke hvordan utviklingen blir, men veldig ofte når vi planlegger for fremtiden, så tenker vi ofte i linære baner. Ofte som viser man til fremskrivninger, sant, som kanskje går i en liten sånn fin bue etter hvert. Og du får inntrykk av at her har man god tid til å omstille seg når man ser endringen komme. Men vi vet ikke hvordan endringene vil skje. Det kan godt være at det kommer et brått fall. IA, som ofte blir brukt som scenario-kilde nummer én, de illustrerte dette godt i den forrige World Energy Outlook. De har sine hovedscenario, men så sier de også at det kan jo også tenkes at utviklingen tar en annen kurs. At det går sånn som vi ser at med gass, ja, så vil gassetterspørsel øke. Men plutselig så kan det skje at Storbritannia bestemmer seg for å adressere gassforbruket i
i brittiske hjem. Tyskland oppdager at de vil ha andre ting enn gass som, i stedet for kull. At det kan komme regulering eller ny teknologi som plutselig gjør at her kommer det brått skift. Og hva da? Hvordan avrunde oljealderen-stil, det tema for dagens frokost. Spørsmålet jo egentlig, hvordan skal vi sørge for at inntektene og arbeidsplassene knyttet til olje og gass kompensert for den dagen på måte, disse kurvene for alvor har begynt å falle. Arbeidet har skjedd lenge før. Norsk klimastiftelse har ikke alle svarene, men spørsmålet jo, hva type politikk det som gir oss best i stand til å sørge for en god avrunding? Hvordan bør forskningsinnsatsen innrettes? Hvordan skal skattepolitikken innrettes? Hvordan skal tildelingspolitikken innrettes? Alt dette spørsmål som vi nødt til å diskutere. Vi har som sagt ikke alle svaret, men en ting i alle fall klart. Og det at uten at vi tør å diskutere disse spørsmålene i offentligheten, så vil vi i alle fall ikke klare denne omstillingen. Det hviler et særlig ansvar på beslutningstagere i næringsliv, i politikk, men også i akademia. Og en av de som skal være med i dag, det forsknings, eller direktør ved Bjerknessenteret for klimaforskning i Bergen, Tore Furuvik. Du kan bare komme opp her, Tore. Veldig ofte når vi snakker om olje og gass og fremtiden for olje og gass, så ofte det som rammer inn diskusjonen, det på en måte hvordan vi forventer at markedet utvikler seg, eller etterspørsel etter fossil energi utvikler seg. Men hvis vi sier nå at vi legger klima til grunn, hensynet til at vi skal nå halvannengraders målet, eller målet om å avgrense temperaturstigningen til halvannengrad, hvordan, altså hvor masse olje og gass vil det da være plass til? Si frem mot 2040-2050. Ja, jeg skal ta det veldig raskt. Og det klart, klima skiller jo ikke mellom de ulike kildene, så hvor mye olje det vil være plass til i fremtiden, det vil avhengig av hva som skjer for eksempel med kullindustrien i Kina. Hvor mye kull vil det være i fremtiden, hvor mye gass vil det være, hvor mye skifergass i USA og så videre. Og hvor mye norsk olje hadde plass til, vil jo da avhengig av hva som skjer for eksempel med Saudi-Arabia, med Kuwait og andre oljeeksporterende land. Men budsjettet, altså karbonbudsjettet, veldig klart. Og dette her med de siste tallene fra halvandegradersrapporten fra FNs klimapanel, som kom ut i oktober i fjor. Og det viser at skal en klare å holde temperaturøken under halvandegrad, og det halvandegrad i forhold til førindustriell tid, altså den halv grad varmere enn i dag, skal vi klare å holde temperaturen under halvannen grad, så kan vi til sammen forbruke eller forbrenne eller slippe ut omtrent 2800 milliard tonn CO2 til atmosfæren. Og i dag, altså økonomien eller vårt energibehov, gjør at vi i dag har omtrent 1300 tonn per sekund. Så vi slipper ut formidable mengder CO2 i atmosfæren. Det blir ca. 42-43 milliarder tonn på et år. Og budsjettet veldig klart. Skal vi klare å holde øken under halvannen grad, så har vi igjen ca. 580 milliard tonn CO2. Og når jeg sa vi forbruker ca. 42 milliarder tonn per år, så det vil si vi har 10-15 år med dagens forbruk før vi passerer halvannen grad. Bare for å spørre, dette på et snitt? Altså disse tallene her, regner med, det ikke sånn eksakt tall, men at... Ja, nei, du kan gjerne si at det cirka tall. Det litt usikkerhet her, men det her det siste tallene fra FNs klimapanel, så kanskje det har med et par år til på oss, men de viser veldig klart at man har brukt omtrent 75% av det vi kan bruke. Og tallene viser også veldig klart at hvis en ser hvor mye kjente reserver det med olje, kål og gass, så må kanskje 75%, kanskje 80% av de få bli i bakken. Dersom ikke vi får til en storstil karbonfangst og lagring. Halvandegradersmålet, det virker ofte feil å snakke om halvandegradersmålet, for det jo på en måte vitterlig tak vi skal holde oss under. Men hvordan, kan du bare si, hvordan ligger vi an akkurat nå? Ja, så igjen, den samme rapporten som kom i oktober, den viste veldig klart at vi har fortsatt en liten mulighet for å holde temperaturøken under halvandegrad. Det den gode nyheten.
Men den dårlige nyheten jo at vi stevner mot en temperaturøke på 1,5 grad i løpet av bare 10-15 år. Og vi vil etter alt sannsynlig passere 2 grader i løpet av en 30-års tid, hvis ikke vi klarer å få til en dramatisk kutt i utslippene. Og det vist med den figuren til høyre her. Den viser hvor raskt utslippene må gå mot null for at den skal klare å holde temperaturen under 1,5 grad. Og det et tall som dere sikkert har hørt, det en ca. 50% reduksjon i utslippene innen 2030, og det ca. 100% innen 2045, 2050, 2055. Så det viser litt grann det usikkerhetsspennet, men altså halvdelen om 15, om 10 år, og resten i løpet av de neste 10, 15, 20 årene. Men da bør jeg huske her, for at en sånn sannhet, i hvert fall i norsk offentlighet, at jeg hørte senest på Dagsnytt 18 forrige fredag, at til og med innenfor 1,5-graders banen, så kommer det til å være behov for at skille mengde olje og gass i 2050. Hvordan samsvarer det med de grafen du sier når vi skal ned mot null på midten av årene? Ja, så den figuren til høyre viser netto utslipp av CO2. Og FNs klimapanel, de ser på ulike scenarier, altså ulike utviklingsbaner, hvordan skal vi gå for å holde temperaturen under 1,5 grad. Og jeg skal bare vise 2 av de scenariene, og dette venstre, det det scenariet som egentlig det tryggeste scenariet. Det vil si at vi reduserer utslippene, og de går mot null veldig raskt. Og så det to muligheter for å ta CO2 ut av atmosfæren, og det ene det som har det litt kryptiske navnet AFOLU, det jordbruk, altså agriculture, det forestry, and other land uses. Så det altså å ta ut CO2 fra atmosfæren, for eksempel med å binde mer CO2 i skog, eller å binde mer CO2 i jordsmonn. Og det til høyre, det bioenergi med karbonfangst og lagring. Så det to måter som vi vet vi kan ta CO2 ut av atmosfæren på, men det aldri vært prøvd i stor nok skala. Og per i dag så har vi faktisk har utslipp fra vår aktivitet, altså vår landbruk og vår skog har netto utslipp. Så det vil si at vi må gå mot negative utslipp, og man må gå til med storstilt karbonfangst og lagring ved bioenergi, dersom vi fortsatt skal ha plass til olje og gass i fremtiden. Så det du sier er at jo mer olje og gass du legger til grunn, håper jeg, lengre frem i løypen, jo bråere må det falle vær. Et fall som uansett må komme på et eller annet tidspunkt. Ja, så forsinker med den utfasingen av fossil energi, altså hvis vi fortsatt skal ha utslipp av CO2 fra fossil energi i 2050, 2060, 2070, så må en tilmelde en ekstremt storstilt opptak, eller ta ut av CO2-atmosfæren. Så det på en måte en arv som vi da gir til våre etterkommere. Og det som jeg også kan legge til at det her vil legge beslag på enorme landareal, så den kommer veldig raskt i konflikt med matproduksjon, med vanntilgang og med biologisk eller biomangfold. Så det er veldig komplekst, og det er en veldig sånn fare å gå med å utsette utslippskuttene, fordi at vi da må til med ekstremt kraftig opptak av CO2 fra atmosfæren. Så kan du bare si at da finnes det også en P4 i scenario fra den siste IPCC-rapporten, og som har enda mer ekstrem på negative, altså opptak av CO2. Så når folk refererer til IPCC, så er det egentlig en av disse scenariene, eller fremskrivningene de viser til. Hvis du som klimaforsker skulle sagt noe om hvordan mener du Norge ligger an, gjør vi på en måte vår del av på en måte det store klimastrevet? Skal ta veldig raskt. Norge jo selvforsynt med vannkraft, altså man har nok elektrisitet for vannkraft i Norge, men likevel så ligger vi relativt dårlig an sammenlignet med alle våre naboland. Og denne kurven her, det var fra en rapport på energi og klima i fjor, som Helge Drange, min kollega, lagde. Men den viser utslipp per innbygger i Europa, altså alle europeiske land. Og jeg skal bare si at Europa ligger veldig likt som Kina. Altså EU har, og Kina, de ligger veldig likt i utslipp per innbygger. Norge ligger 25% cirka høyere enn det europeiske gjennomsnittet. Men dere ser at de fleste land i Europa ligger lavere enn Norge. Og bare for å ta et land som Sverige, så har de omtrent halvparten av de norske utslippene per innbygger. Så Norge ligger relativt dårlig an når en ser på utslipp per innbygger. Og hvis en ser på, ja, og hvis en ser på hvordan
utsläppene endrer seg de siste 25-30 årene, så ligger vi veldig dårlig an. For hvis en ser på så godt som alle land i Europa, de har redusert CO2-utsläppene sine i løpet av de siste 25-30 år. Det noen få land som har økt utsläppene, og Norge ligger faktisk på tredje plass i Europa når det gjelder å ha økt utsläppene sine siden 1990. Og ja, så trenden, det en veldig positiv trend i så godt som alle vestlige land, Europa, USA, Japan, de fleste vestlige land, de fleste rike land har redusert utsläppene, men i Norge har utsläppene gått ganske betydelig opp av CO2. Men her kommer du fått inn på olje og gass, for her, der har det jo vært masse, altså stor økning. Men det skal være olje og gass i alle fall en god stund til. Ikke er det da bedre at Norge, som har relativt lave utslipp knyttet til produksjonen, står for den produksjonen? Teknisk sett er det jo best at det de som har lavest utslipp med produksjonen, at det de som produserer. Men det to ting jeg det ene, det at utsläppen ved produktion är väldigt små i förhåll till utsläppen vid förbränning av olja och gas och kull. Så den produktionseffekten, den är väldigt liten på totalutsläppen. Och så är det också det att jag tror inte för exempel att Saudiarabien vill fasa ut sin oljeaktivitet för det att Norge kanske klarar att producera med bittelitt lavere utsläpp. Alltså det är inte sån världen fungerar. Men så kan du hävda då att utsläppen från petroleum är underlagt kvotregimen. Og sånn sett kan du si at det er på en måte en del av de utslippene som faktisk er hotert i klimapolitikken. At det er en del av et utslippstak som jeg vet at skal reduseres med så mange prosent innen 2030. Så man kan jo også si at utslippene her er tatt hånd om. Ja, det er klart at Norge er sammen med Europa innenfor det europeiske kvotemarkedet, så Norge kan teknisk sett kjøpe CO2-kvoter og fortsette å forbruke eller fortsette å forbrenne som før. Men det er en risikabel utvikling, for det temaet i dag er jo hvordan vi skal avslutte oljealderen med stil, og det er klart jo lengre vi venter med omstilling av vår olje- og gassektor, jo lengre vi venter med omstilling av samfunnet, jo mer kommer vi bakpå i forhold til alle de andre land som allerede har tatt og begynt å ta omstillingen. Så det handler litt med konkurransekraft i fremtiden, og det handler litt med det, jo lengre vi venter, tenker jeg, jo mer kommer vi bakpå i forhold til alle andre land som omstiller samfunnet allerede. Så hvis du som klimaforsker skulle sagt noe om hvordan bør, hvis du ser frem til 2030-2040, hvordan bør petroleumspolitikken da rigges hvis den skal være i tråd med det som er vedtatt klimamål, og det er den kunnskapen som IPCC har kommet med? Jeg skal bare vise den. Jeg skal ta det veldig raskt. Mitt syn, for å si det veldig enkelt, er at, og det er også et syn som jeg kan vise til fra vitenskapen, det er at vi kan faktisk klare 1,5-gradersmålet selv om den infrastrukturen som allerede er investert i, den kan vi kan fortsatt slippe ut CO2 en stund til. Og det vil si at det er jo ikke snakk om å skru av oljekranene, som du sa. Det er ikke snakk om å skru av kranene på et lønnsomt felt. Men 1,5-gradersmålet viser også veldig klart at det er ikke rom for nye investeringer i nye utslippskilder. Det er ikke rom for å investere i en ny bilpark som er fossildrevet. Det er ikke rom for å investere i nye bussruter eller nye busser eller nye ferger som er fossildrevet. Og det er heller ikke rom for å lete og åpne opp nye oljefelt. Så mitt syn er at vi kommer til å ta olje og gass en periode til. Vi kommer til å fortsatt ha produksjon i for lønnsomme felt. Men det er ikke rom for nye felt og ny infrastruktur som er fossildrevet innenfor 1,5-gradersmålet. Og jeg kan bare si at Norge gjør jo veldig mange bra ting, så det med Norge gjør veldig mange bra ting, så vi har jo gjort veldig mye med veitrafikk, eller vi er i hvert fall i gang med å få en forstendig fornybar bilsektor, eller hva som heter transportsektor, til lands. Vi gjør utrolig mye til havs, så vi får elektrifisering av transport til havs. Og det siste da er da olje- og gassutvinningen, det er den som har hatt den store øken frem til i dag. Så jeg tror ikke Norge klarer å nå sine forpliktelser, men klarer ikke å være konkurransedyktig om 30 år, om 50 år, hvis ikke vi gjør noe med olje- og gassektor. Siste spørsmål. Den siste IPCC-rapporten har jo flyttet på en måte den politiske diskusjonen og hvordan vi forholder oss til klimaet. Plutselig snakker vi om 1,5 grader og ikke 2 grader. Hvis du ser på en måte, i på en måte, den forskningsverdenen og ser hva som kommer av arbeid som blir gjort,
Hvordan tror du på en måte den kunnskapen som ditt miljø sitter på, hvordan tror du den vil påvirke, ramme inn denne diskusjonen videre? Jeg har jo følt for eksempel klimaforhandlingene I mange år, og det klart det var et vanvittig skift fra 2009 I København, som var et sånt mislykket toppmøte, til Paris I 2015, og for så vidt også Katowice I rett før jul. Og det har vært en veldig sånn, utrolig mye mer sånn positiv stemning I det politiske landskapet internasjonalt. Og mitt, ja, jeg føler I alle fall det at det med FNs klimapanel og klimakunnskapen, den kom tungt inn I hele det politiske bildet. Og det skjer også nasjonalt. Jeg ser det en økende debattdiskusjon I veldig mange politiske partier nå, og spesielt I ungdomsorganisasjonene. Og jeg også sikker på at vi vil se et raskt skift I Norge de neste årene. Tore Furvik, takk skal du ha.